Velkommen til Boktips Live her på Cappelen Damm TV og dette møtet med Lars Petter Kjær. Nå skal vi snakke om en utrolig sterk og viktig bok. Det en bok om en fars kjærlighet til sine sønner og ikke minst en bok om en foreldres verste mareritt. Tvillingsønnene hans tok livet av seg med et halvt års mellomrom. Lars Petter Kjær psykolog og har uten tvil skrevet en av årets mest hjerteskjærende bøker. Ta godt imot Lars Petter Kjær. Hallo. Velkommen. Takk. Vi skal snakke om nesten det utenkelige og det forferdeligste som du nå har laget en bok om. Og vi skal inn i mye vanskelig og vondt, men aller først til kanskje det som er litt finere. Altså, kan du fortelle om disse to tvillingene som det handler om, nemlig Elias og Benjamin? Jeg skal prøve. Det alltid litt vanskelig å veldig sånn kort beskrive barna sine. Vi har et bilde som står på skjenken i stua vår, og det vi veldig glad i, og på mange måter så illustrerer det ganske godt hvem de var. Elias, han var noen centimeter høyere enn broren sin, brune øyne, mørk blond. På akkurat dette bildet så har han et veldig sånn åpent og hjertelig smil, som vi opplever illustrerer han veldig godt. Han var en ekstremt vitebegjærlig ung mann. Dette bildet tatt siste sommeren han levde. Han var ekstremt tolerant. Han var utrolig smart, rett og slett. Vi spilte gjerne brettspill, hadde moro av det. Han vant bestandig, hvis ikke det var sånn at det bare var flaks. Elias var han var veldig opptatt av kanskje det å være smart. Mm. Men på en veldig sånn fin måte, som var naturlig for han. Benjamin, og det kanskje også det som vises litt på dette bildet, da. Han kniper litt igjen med øynene sine. Han står ved siden av broren sin, men han står også litt bak. Benjamin var en litt mer avventende person. Han var også en som var veldig opptatt av interessene sine. Han elsket å snakke om interessene sine med broren sin, særlig. Og han var veldig fascinert av språk. Særlig de siste årene så var han veldig glad i å lage sine egne språk, og lagde det med full grammatikk, og disse hadde liksom par tusen ord, og han hadde uttaleregler og så videre, og elsket å diskutere det med Elias, da. Og allerede som barn, altså tidlig, så hadde de det, liksom før de begynte på skolen, at de kunne liksom alle lands flagg og... Ja, så det var sånn at når de interesserte seg for noe, så var det liksom ikke måte på hvor mye detaljkunnskap de kunne tilegne seg. Mm. Sånn at jeg bodde i Oslo da de var bare et par år, og vi pleide alltid å trille til barnehagen. Og mens vi trillet, så pekte vi liksom på bilene vi gikk forbi, og så begynte de å lære seg noen av bilmerkene ut fra de kjente dem igjen. Mm. Og i løpet av kort tid så kunne de absolutt alle. Og de kunne også fortelle meg liksom forskjellen på om det var en Volkswagen Caravelle eller en Volkswagen Transporter, selv om ikke jeg klarte å... De klarte mer enn deg, ganske fort. Ja, ganske fort. Ja. Men, og det var... De to hadde helt sånn spesielt forhold. De hadde kanskje ikke så mange venner, på en måte, hverken som barn eller... Nei, altså de var jo tvillinger. Tvillinger kan jo være som søsken flest, de kan være helt forskjellige. Er du enegget selvfølgelig, så har du alt genmaterialet til felles, og da vil man jo være veldig lik. Vi skjønte veldig fort at Elias og Benjamin var ikke enegget, de var toegde, men de var veldig like, og de var veldig tette, og de var veldig nære hverandre.
Og det jeg så som far var jo veldig tidlig at de hadde et utrolig finmasket sosialt samspill de to imellom. Og jeg så en enorm sosial kompetanse som de viste seg imellom. Men med andre barn så var det ikke så interessert. Mm. Sånn at de hadde hverandre, og så hadde de på en måte ikke så lyst til å være så veldig mye sammen med andre. Fordi de delte ikke den verden som de selv var så veldig opptatt av. Nei, så du og din kone oppdaget jo at de var litt spesielle, for å si det sånn, og når de da ble litt større, sånn var det ungdomsskoleaktig alder eller noe, eller begynnelsen av videregående, så fikk de en diagnose. Ja, og det gjorde de, og det klart at vi har jo også snakket om det senere, at hvis ikke det var fordi at de var to på en gang, for de var jo litt sånn rare på likt, og det gjorde det litt normalt. Ja. Det høres ganske rart ut, men det fordekte det litt. Hvis det hadde bare vært en, og det hadde vært en som hadde vanskeligheter med å få seg venner, og en som hadde holdt seg mye for seg selv, så ville man grepet tak i det, og man ville problematisert det. Mm. Men de hadde og viste store sosiale evner, men til hverandre. Ja. Og så var det sånn, vi må jo hoppe litt, men... Du, etter hvert så bodde du i Sandefjord, og din tidligere kone bodde i Tromsø, og så var tvillingene kommet til videregående. Ja. Og da ble det litt utfordrende, fordi de var jo så tette og ville på en måte, hvis den ene skulket, så ville den andre skulke. Ja. Så fortell litt rundt det. Nei, altså det skjedde mange dramatiske ting for dem. For det første, som hadde kanskje med pubertet og alder å gjøre, og det å finne sin egen identitet, så opplevde de en stor sorg i familien nordpå, som familien der oppe ble veldig, som påvirket dem ganske sterkt. De opplevde det som veldig komplisert, og de trakk seg unna. Det som skjedde var at det ble mye fravær på skolen, og det ble mange vanskeligheter, og det endte da med at de fikk denne diagnosen sin etter at de hadde vært til utredning. Så foreslo da mammaen til barna, hun foreslo at Elias da skulle flytte til Sandefjord. Fordi de hadde egentlig bidratt til å gjøre det verre for andre, i stedet for å hjelpe hverandre. For hvis det var sånn at den ene dro hjem, så fulgte den andre etter. Og vi tenkte med en gang at det var helt umulig å få til, at de skulle være fra hverandre. Men det synes de selv, overraskende nok, var en god idé. Så det endte da med at Elias, han tok de to siste årene av videregående hjemme hos oss i Sandefjord, mens Benjamin ble igjen i Tromsø. Og begge to gjorde det veldig bra på videregående. De fikk mye oppfølging, men gjorde det kjempebra begge to, og kunne kvalifisere seg til hva de ville deretter. Men så i 2018 så slo lynet ned. Ja, det gjorde det virkelig. Og for å si det sånn, jeg hadde akkurat vært i Tromsø og feiret 50-årsdagen til moren. Jeg hadde vært med Elias og Benjamin på fest, fordi at en sånn festsituasjon, det var noe de ofte mislikte, og moren ville absolutt ikke at de bare skulle dra hjem tidlig på kvelden, så jeg ble der litt som å kunne sørge for at de fikk ordentlig vært med. På søndagen så gikk vi deres favorittur, som er rundt Prestvannet i Tromsø, som er en veldig sånn fin sted å gå, og vi pratet som vi alltid gjorde. Den dagen så pratet vi mye om byplanlegging i Tokyo, som i hvert fall Elias da var veldig opptatt av. Ja. Og alt var bra. Jeg snakket med Elias dagen etter. Han hadde da opplevd en ganske stor skuffelse, fordi han var veldig stolt av en eksamen han hadde hatt i samfunnsøkonomi, og så viste seg at han hadde surret med oppmøte i et kurs, som gjorde at ikke den karakteren ble stående. Ja. Og tirsdagen, altså dagen etter der igjen, så fikk jeg en telefon da fra moren, hvor jakka og skoene til Elias fortsatt sto i gangen. Døren inn til rommet hans var låst, og de fikk ikke tak i ham. Mm. Og så kom han inn og oppdaget. Så fikk jeg meldingen, eller jeg fikk oppringt da 20 minutter etterpå, at da hadde politiet vært der, og han var da død. Og det
var jo naturlig nok en, altså en katastrofe for dere alle, det jo ingen tvil om, men ikke minst for Benjamin, som jo var, det var jo hans andre halvdel på en måte. Ja. Nei, og det var sånn, helt umiddelbart så blir man jo på en måte, man jo I sjokk. Jeg kastet alt fra meg, jeg reiste rett opp til Gardermoen, og det jeg var aller mest opptatt av, var det alle andre også var aller mest opptatt av, og det var, hva gjør vi for Benjamin nå? Og at det viktigste vi kunne gjøre der og da, det var å hjelpe Benjamin, fordi alle fryktet at dette ville påvirke han veldig negativt, og at han ville kunne gå til grunn. Ja, for man vet jo at selvmord er smittsomt på en måte, og ikke minst for to som så knyttet til hverandre, og du skriver jo om akkurat det også, at du klandrer deg selv litt på hvordan du klarte å følge opp Benjamin I denne umulige situasjonen på en måte. Ja, det kanskje på en måte har, det jo mye å si om det, og det klart at det det som har vært mye av det jeg brukt mest tid på da, I etterkant, det handler jo om å sortere I min egen følelse av tilkortkommenhet og skyld. Og underveis så følte jeg nok at jeg har vært ganske naiv. Mm. Naiv på den måten at hver gang jeg tok flyet opp til Tromsø, og etter hvert så ble det mange turer frem og tilbake, at jeg alltid hadde tro på at nå skal det kunne bli bedre. Så bare jeg gjør det, og bare får han ut på tur, bare vi kan lage noen avtaler, bare ja, at jeg prøver, at jeg virkelig hadde tro på at det kunne snu. Men så må jeg også innrømme det, at hver gang jeg tok flyet hjem igjen, så var jeg ikke særlig håpefull. Men det må jo ha vært en forferdelig situasjon, for du beskriver også hvordan han kom ned, han tok fly, fikk flyangst, kommer ned til Sandefjord og nærmest snur I døra når du har to barn til her I Sandefjord. Da. Altså, så det må jo ha vært en utrolig sånn avmaktsfølelse som du har hatt, samtidig som du på en måte beskriver også at du måtte stole på han. Og det er jo ja, det vondt å lese om. Det var det. For å svare ordentlig på det spørsmålet du stilte forrige gang, da, så klandret jeg meg kanskje for å være naiv, men samtidig, han var så fylt opp av mørke, at jeg kunne ikke gi han enda mer av det. Jeg måtte gi han noe som var noe annet, noe som var en motpart til det. Så selv om jeg ikke følte det sånn, så måtte jeg manne meg opp til å kunne by på det. Mm. Og jeg måtte gjøre det på en troverdig måte, så derfor så måtte jeg tro på det selv også. Og I løpet av den perioden, dette halvåret som dette pågikk, så på et eller annet tidspunkt så skjønte jeg litt, eller jeg fikk I hvert fall en fornemmelse av at det jeg egentlig bød på, det var et avbrekk, det var å være, kanskje by på ferie, for at Benjamin kunne slippe litt fri fra det han sto I, men virkeligheten hans var der han var. Og det måtte være sånn at det jeg kunne by på var at han faktisk ønsket å være med oss I Sandefjord, der jeg bodde, og være med på et liv fremover. Han var en ung mann. Vi, ved par anledninger så ble han vurdert om han kunne ta vare på seg selv, og det var veldig entydig at det kunne han. Han var samtykkekompetent, som det heter. Og det gjorde at vi hadde på en måte... Det var ingen som kunne styre for han. Nei. Men så skjedde det med han også. Ja. Og hvordan reagerte dere da? Nei, hva skal jeg si? Det kom nok ikke som en overraskelse. Ja. Vi hadde nok fryktet det, at det var det han egentlig hadde... bestemt seg for lenge siden. Samtidig så var det en enorm følelse av nederlag. For vi hadde, og ikke bare min nærmeste familie, men også morens nærmeste familie, vi alle hadde virkelig prøvd
alt vi kunne å holde Benjamin I live, og det var ikke nok. Etter hvert så tror jeg vi forsto at det var ikke opp til oss. Men det var en erkjennelse som satt langt inne. Og det jeg synes så utrolig fint med den boken her, altså jeg har jo sett teaterforestillingene til Else Kåss Furuseth med kondolerer og de, og, som også handler om selvmord og brorens selvmord og sånn, og morens. Og du, på et eller annet tidspunkt her, så bestemte du deg for at du skulle skrive en bok om dette. Og hva det du ønsker å formidle med den boken? Det er to kanskje helt vidt forskjellige motivasjoner som ligger bak det. Den litt mer overordnede motivasjonen er at jeg har selv kjent på den veldig sterke følelsen av skyld, av et, kall det litt sånn falskt medansvar, som man som foreldre legger på seg selv, at man tenker at hadde jeg bare gjort mer, hadde jeg elsket det mer, hadde jeg skjønt mer, så ville ikke dette ha skjedd. Og det har krevd veldig mange krefter av meg i denne prosessen, å komme dit at jeg kan se at det var ikke opp til meg. Det har gjort meg som, jeg har kanskje et sannere bilde av hva jeg virkelig var som pappa, og i det så ligger det også at jeg har i dag en sterkere tro på den kjærligheten jeg ga til dem, selv om jeg har innsett det, enn det jeg hadde før denne selvransakelsesprosessen startet, som har blitt en bok da. Men en annen, kanskje viktigere motivasjon, som ikke er så viktig for de som skal lese boken, det er at jeg har hatt et sterkt ønske om å lage det som en bok, fordi mine to andre barn, Ina og Oskar, at de har en mulighet til å kunne gå inn i denne historien når de blir 25, 35, 50, og kunne se på denne historien på nytt, og at det vil fremstå på en helt annen måte når dette er ikke bare et dokument I en PC, men når det faktisk er et produkt. Ja, fordi altså, man kan forstå at det har vært en del av din bearbeiding, men på et vis, det som gjør boken på en måte mulig å lese, uten at man bare får det vondt, er at den gir jo en form for håp også. Altså, eller, ja. Kan du... Ja, og I det så tror jeg håpet her ligger at selv om man opplever noe som så fælt, så absurd, så gjennomgripende som dette, så kan man allikevel finne en tro på at den kjærligheten man ga som pappa, at den har hatt verdi, og at den står der og like god. Og det jo noe jeg opplever veldig I de gangene hvor jeg får lov å snakke om både boka og om dem, at anledningen jeg har til å kunne snakke om Elias og Benjamin, det setter jeg veldig pris på, for det to gutter som jeg elsker veldig sterkt. Og det, kanskje det sterkeste jo at det har blitt et slags monument da, for den kjærligheten du har følt for Elias og Benjamin. Ja, det har jeg. Ja. Så, nå blir vi rørt alle sammen på scenen, men tusen takk for at du har gitt oss den fantastisk viktige boken. Takk for nå.